Velkommen til fotografiets dag 22. august 2010. Fotografi er en opplevelse. Og fotografiet er en opplevelse. Det er en opplevelse å se og betrakte hva man vil fotografere. Det er en opplevelse å se et fotografi tatt av deg selv eller av en annen. Fotografi er en optisk fastholdelse, en dokumentasjon av et eller annet eller noe som man har befunnet seg foran et kamera. Men så fort bildet er tatt, i det øyeblikk fotografiet er skapt, starter vi sitt eget liv. Życie swoje.